stålet tilbage til Superligaen. Sønderjyske venter. Hvordan går I ind til den kamp? Som alle andre. Synes vi har hatt litt svært for å komme i gang de to siste hjemmekampene mot OB og SPR, så vi må sørge for å være der fra start. Vi har tatt de poengene ved å ha gode andre omganger, men første omgangen har vært variabel. Så vi må inn fra start. Men det er en kjempe kontrast fra å gå fra Real Madrid og så til Sønderjyske. Hvordan bearbeider dere i den der omstillingen? Men det er sånn tradisjonelt, så har vi aldri hatt store problemer med det. Så nå har vi jo en sværere tabellesituasjon enn det vi er vant til, men hvis vi kan slå Sønderjyske, så tror jeg vi har tatt 11 poeng på de siste 6 kampene i Superligaen, og det er mer enn fornuftig, så veldig viktig for oss å vinne den kampen, både for fremtiden, men også for å stadfeste at vi faktisk er stabile, og at Brøndby-kampen ikke er representativ for vårt nivå. Men jeg gikk inn til kamp mot Real Madrid sånn helt uden forventninger å kunne spille fritt. Nå er det måske sånn litt press på, fordi du har sagt i de neste par hjemmekamper noen der skal vinne. Så hvordan bearbeider I det? Ja, det må vi tåle. Vi må tåle det presset på oss, og særlig da, på den tabelsituasjonen som er nå. Så det må vi ikke være bange for å si. Og nå er det Sønderjyske, og vi skal gjøre alt vi kan for å få 3 poeng. Du kan aldri garantere i fotball. Vi kan spille riktig, riktig godt og ikke vinne, og vi kan spille skitt og vinne, men samtidig får vi en god prestasjon, så er jo sjansene mye større for at resultatet blir godt. Hva er det spillemessige der skal gi 3 poeng? Det er at vi har hatt god mentalitet, vi har hatt god guts, vi har hatt tendenser i spillet vårt, særlig i andre omgangen i parken, men vi har ikke hatt den nødvendige stabiliteten, og så har vi lagd den ene eller to store feil som motstanderen har straffet hårdt, så det handler om å lukke av de store individuelle feilene som vi har gjort, og fortsette å spille i det høye tempo, selv om det ikke alltid lykkes, så tærer det hårdt på motstanderen. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.